Ja. Det er kanskje litt tidlig ute. Jeg vet ikke om du er på, eller hva du er. Jeg må ta med brillene i dag. Jeg har så De er så kraftige. De gir sånn skygge, sånn ja, midnattssol ute, og vi vet ikke hva vi har, liksom sånn. Så det blir litt sånn store skygger i ansiktet. Og da har jeg litt problemer med å se kontrollene mine. Og ikke minst se hva klokka er. Så det, men jeg tenker vi sier at vi bare starter straks, liksom sånn. Det er litt uenighet mellom disse klokkene her, så det. Ja. Nei, men velkommen til streaming. Som sagt, uten briller i dag. Jeg trimma store tre og store greiene før helga. Og det knekte et par briller, og det holdt nesten på å knekke meg. Men det gikk bra. Traff bare så vidt, men briller, den fikk unngjelde. Så da litt sånn sløra i blikket, i hvert fall det jeg ser. Men det er greit. Det er snart 17. mai, folkens. Og jeg tenkte jeg skulle snakke litt om osta til 17. mai. Og akkurat i dag er jeg såpass patriot at da skal jeg snakke om norsk osta. Nå vet jeg det var spontanspørretime enten i dag eller i går. Nei, det var vel i går. I Stortinget, og der Slagsvold Vedum syntes vi skulle kjøpe norsk, både ost og møbler, lenestoler. Aftenposten hadde en fantastisk skisse i dag som beskrev den prosessen. Det skal de ha. Og Erna sleit litt med å innrømme og anbefale at vi skulle spise norsk. Jeg kan godt gjøre det. Men hun hadde fått tak i Fanaosten, da, så hun var såpass patriot at det syntes hun var helt storveis. For den var jo bergensk, den, da. Og det er den jo. Så håper hun koser seg med den. Men vi skal snakke litt norske oster i dag. Litt sånn repetisjon og litt nytt, kanskje. Ja, sånn. Jo, det er det jo. Så hvis jeg får skifta dette kameraet her, så skal vi se litt hva vi har. Her har vi en gammel kjenning. Det er kubbosten fra Ruslotten. Det er en chèvre. En annen kjenning, det er lille Aske fra Bos ysteri på Jæren. Den er fra Hallingdal. Og så har jeg, for sånn student som bor i Oslo, en veldig lokal ost, altså kremost fra Bygdøy Kongsgård. Syns det er veldig fin. Så den har jeg begynt å bruke. Så veldig bra. Og så må jeg jo bare erkjenne da at det er slik at det er ikke alle som bare kan gå ut og kjøpe kubbost til lille Aske, eller altså den her må du jo bo i Oslo for å få, eller sånn. Og da er det et fantastisk flott alternativ som heter Snøfrisk. Det syns det er en god kremost eller ferskost laga av geitemelk tilsatt litt kuføte. Så den funker veldig bra. Og hvorfor er jeg opptatt av disse to her, altså kremostene på 17. mai-bordet? Det er jo for så vidt et greit spørsmål. Det skal vi komme tilbake til. Så vil jo gjerne man ha en hvitost eller en fin ost som man kan på en måte skjære på brødskiva. Da har jeg tatt med en god traver. Altså sånn er godt etablert i markedet. Altså fjellronning fra Avden ysteri på Lesja. Flinke folk. Så må det jo være litt blått, og da har vi to varianter. For så vidt den samme osten. Her er det råblå, og her er det blåkål. Og det er samme osten. Jeg skal kanskje komme tilbake litt til det. Og så bakerst her, da. Kan flytte den litt fram. Har vi, og det er liksom sånn chèvre-type, da, for det er jo melkesoppskorpe, så det er sånn typisk chèvre-skorpe. Men den er av kumelk. Det er Rosalita. Kom i fin krukke. Sånn Saint-Marcellin-krukke. Og den kan du jo bruke etterpå.
til salt. Vi har opp til flere som vi bruker som sånn fingersaltkrukke på bordet. Det passer veldig flott. Bygdø Kongsgård har også en tilsvarende, den her som heter Dronningberget. De er sånn veldig like. Nå er det så lenge siden jeg har smakt den, at jeg husker ikke om den har sandskorpe, eller om den har vanlig muggskorpe. Det må jeg innrømme. Så det var nå det. Så skal vi se om vi får skiftet litt bilde her. Sånn ja, så får jeg også være med. Det er jo all right, liksom sånn. De fleste vet ikke. Det er kanskje det er litt sånn som er påskeferien, at alle drar på fjellet, og så er det bare 10% i hvert fall av de som bor i Oslo som drar til fjells. Det er mulig at det er litt sånn. Kanskje jeg skal stille litt dette her kameraet mitt. Ja, sånn. Ja, jeg kan få med albogen. Det får ikke tåle. Og at det er ikke så mange som har sånne frokoster med champagne og alt mulig rart da. Litt rart, liksom. Champagne er godt det. Men jeg har jo et inntrykk av at alle gjør det. Kanskje blir det veldig mange flere i år, og at man har litt lengre tid på seg, eller bedre tid, fordi at i hvert fall i Oslo så er ikke noe tog. Og om det er noe særlig å gå til byen for, det vet jeg ikke. Liksom sånn det. Men det kan jo godt hende. Der er jo restauranter som er åpne, og pubber og alt som er, så det er jo is og pølse. Får man jo også, man oppfordrer folk til å spise is heller enn pølse. Det er noe sånt. Jeg har litt med ketchupflaske med det. Og smitte. Jeg har jo tatt med kremost da, altså snøfrisk og kremost fra Bygdø Kongsgård. Og det er jo av en grunn, fordi at det går an å gjøre en del ting med det. For eksempel, du kan lage wraps, og du kan bruke det som underlag. Og det du skal bruke det som underlag til er jo denne her fantastiske røykalaksen. Røykalaks hører jo med til 17. mai, og min absolutt favoritt er King Mikael. Den er borte av Rogaland, litt innenfor nord for Stavanger, forbi Tau og inn gjennom der. Og det er håndverksbedrift, og de lager nydelig laks. Den her ene bare røkt, og så har de et par andre varianter. Og så har de vel også gravet laks da, men for meg er det jo røykalaks som gjelder. Jeg vokste opp med en far som satte laksegarn i den tiden det var lov, både vanlig laksegarn og krokgarn, og jeg har kjørt båt over Sulafjorden mange ganger på Sunnmøre for å se over garna. Det har jeg gjort, og holdt på å ende mine dager midt ut på Sulafjorden. Jeg kom i vår lille Rana trebåt sveivende på vei tilbake, og inn kom Queen Elisabeth den andre på vei til, eller et eller annet andre, ja, på vei til Geiranger, og selv om det at hun gikk ganske sakte, så lagde hun en god del bølge, og i min lille båt så tenkte jeg at det her går ikke bra, men det gjorde det. Sånn, jeg sitter nå her. Så har jeg hatt større bølger senere på havet, men også større båt, så det er noe så. Men god røykalaks, og så en kremost under, og enten det er på en brødskive, eller det er en wrap, eller et eller annet sånt, smaker fantastisk godt. Og det synes de dere bør ha. Og da skal det være laks, synes de. Siden vi nå snakker om at alt skal være norsk, laks som du skal være sikker på er oppdrettet i Norge, og som også er røkt i Norge, for det er det slett ikke gitt at røykalaksen du kjøper i butikken er. Den har sannsynligvis vært en liten runde rundt inn i EU, og så kom tilbake. Så det er jo på en måte i disse klimatider også litt mer miljøvennlig og få den bare bort av Stavanger. Så det var sannsett det. Jeg vil gjerne smake på disse her
Kremostene jeg bruker er skjei. Det som er forskjellen på den kremosten der, og for eksempel sånn som snøfrisk, men ikke er så mye igjen i den her boksa der. Men jeg har vært handlet til, vet du. Så jeg har en boks her, så liksom. Det er mye tiende produkt i vårt kjøleskap, skal jeg si det. Den her er mye mer liksom sånn luftig, nesten sånn piska opp i forhold til den her, som er litt mer sånn Philadelphia-konsistens på, liksom. Sånn, men det er godt. Så den er mye friskere i smaken, den her. Mm. Nydelig fin syre. Det er så godt. Mm. Ah, smaker fantastisk. Mm. Hvis du liker det litt syrlig da. Eller så har du jo andre, hvis du vil ha sånn med rein, geit og gars, så har jo Grindal har jo jåblom, og så har du nyr, det er nede på kumelk, som finnes i stort sett alle dagligvare butikker, tror jeg. Ja, ikke alle, men i hvert fall i meny og sånn det. Så er den godt representert. Så er det sikkert en del andre også. Sånn, den er jo god den her også. Litt annen konsistens. Fin og kremete. Ja. Men av geit. Så det er som sånn, hva du liker. Og jeg synes det er smøtrisk. Det har Tine gjort bra. Ja. Så det, men det her. Og så fra Kongsgården, da. Mm. Er så godt. Så, men det er greit. Vi skal gå videre. Det er jo frokost, eller kanskje brunch, da. I alle fall i år. Jeg synes at disse her vil høre med på et frokostbord. Fantastisk osta. Jeg har sagt det mange ganger før. I Frankrike så sier det at det skal stå geitost på bordet fra påske til allehelgens dag. Allehelgens dag i november. Da er nok den norske sesongen uansett over. Kanskje ikke annet enn for Grindal og Myrull. Den har ikke jeg her i dag. Men det er også et veldig flott alternativ. Altså, så det er flere som vel har nevnt før. Sommersnø for Lofoten. Strømmen skjever oppa. På Troms, og så vet ikke jeg, er en del setervarianter også. Nå står det jo helt stille for meg. Ole Stølen har jo mugnet inn, ja. Og om de har begynt å lage den, det vet jeg ikke, og hvordan det er tilgjengelig vet jeg heller ikke. Og så litt senere på sommeren så kommer en del andre fra Håøya. Fra Flom, for eksempel, Ralla Rosa. Og det her er så fint, og hvis dere drikker champagne, og hvis det er det dere gjør, så passer det jo så vanvittig bra til. Sånn, skal jeg bare åpne en lille aske også. Kan ta den ut der, så får vi plastikken bort. Og så denne her da, så er jo så fin, og den her kan dere altså også varme opp hvis dere har lyst til det. Putt den 200 grader på 200 grader i ovnen og i cirka 20 minutter, så får dere en fantastisk fin sånn, det blir litt sånn montoraktig. Den er jo ikke i sesong nå, så kanskje det er det dere skal gjøre da, liksom sånn. Og den her, den tåler steikovn, den tåler oppvaskmaskin, den tåler fryser, den tåler alt, skulle nesten tro den var amerikansk. Så fantastisk som den er, så, men det er det nok ikke. Så, men det er jo litt å sende osten ut i det her, altså sånn, fra sånn logistikk-greier, så er jo ikke det kanskje det rimeligste man gjør. Men ok, det skal ikke jeg legge meg borti. Denne Rosalita er fra Agder, fra Birknes, ja, Birknes i Agder. Så det, de er flinke. De har ikke ut mange kyr, altså. Så til å melke og lage ost, så det er ganske eksklusivt. Så her er jo på en måte
Kubbosten, litt sånn puddingaktig i konsistensen. Det er ikke noe galt i det. Veldig fin konsistens er det. Nå har den nok fått leie litt den her. Jeg er glad i kubbosten. Jeg har vært her laget. Jeg vet hva arbeid som ligger bak. Og den er jo så fint innpakket. Tror du det er Rakel som står og pakker den? Det kan du. Vanvittig suksess på frokostbordet. Så er det jo Ostemann da. Dansken. Det er flink. Jeg lager ost. Sånn. Se her, litt sånn rennende. Det er sånn sensuell. Server det her. Ta med mye rull. Kan du gjøre fantastisk suksess med dette frokostbordet dere. Rosalita, den er veldig, veldig kremete her, som vi får nå. Ja, det var bare så vidt. Tenk da hvis dere varmer den opp, dypper bare litt brødbiter der, som en slags fondy. Så skal jeg gjøre sånn. Begynte å få litt ålder. Unnskyld. Nå har jeg et lommetørk her og tørka meg. Så da er vi på sett og vis på den type ost. Sånn friske, vårlige og veldig, veldig flotte. Jeg tror at jeg tar og varmer opp den her etterpå, ja, så koser jeg meg med den. Så det. Så er det jo naturlig på en sånn tilstelning, skal jeg bare rydde litt om på ostene her, å ha med seg en, eller å servere også en, altså en kvitost, for det er jo på en måte litt sånn urettferdig overfor fjelldronning og sånn, men det er jo det det er. Den her er halvfast, så jeg har nå tatt med meg en ostehøvel for anledningen. For å kunne... Unnskyld. Det var Rosalita som svei litt. Det her skulle jo hatt på brødskiva hver dag. Det er jo så godt. Den er mild og fin. Det er jo... Det er røyket ost. Skummelt. Rå. Modnet i... 8 måneder, tror jeg. Ja, 8 måneder. Stor der. Og gir en sånn fin fylde. I smaken veldig balansert og flott. Ja, det her synes jeg er veldig godt. Kan ta av skorper da hvis du skal bruke osthøvel på, ellers så går det jo an da. På en måte. Ja, rett vei, det var rett vei. Skjer den veien. Så det er jo greit. Kan smake på skorper. Det går veldig det. Så gjør ingenting. Den er litt klissete. Lukter ikke så mye. Men, ikke om den røyket ost, jeg synes den er veldig mild. Det kan jo være at andre synes den er mye kraftigere. Jeg ser for så vidt at enkelte beskriver den som, men jeg synes den er ganske mild. Det må jeg si. Så, men utrolig god. Og så,
er jo en av ostene som har vært der lengst. Det er kanskje den sånn gardsosten da, som har best distribusjon. Det er ja, sånn ute i butikk. At det er mulig å få den i litt andre butikker også, ikke bare sånn Meny, Mega, den type. Jeg har funnet på Spar på Tåsen, for eksempel. Det er jo ikke så stor butikk. Men jeg har jo vært der. Ikke akkurat Lindevika, så jeg, før jeg var innom. Men å ha vært der en stund, det var vel den første osten de begynner med. Og da kan du si at det da er en litt lett å glemme, men det er jo fantastisk flott ost. Og ha på bordet. Det vil gjøre lykke. Sånn. Ha! Og ta litt honning på litt syltetøy til. Litt syltetøy fra Røyland. Så vil det være, ja, de har litt sånn morsomme kombinasjoner som gjør seg. Så det er bare krekling og litt sånn forskjellig. Så det, ja. Og så da, så må det jo på dette bordet være en litt blåmuggost. Og da har jeg tatt med min favoritt, og det må jeg bare innrømme. Altså, liksom sånn, det er råblå eller fra Grindal da. Og det, selv om det er råblå og det er blåkål, så er det jo råblå begge to. Det samme osten i utgangspunktet. Men den blir altså da, blåkål blir tatt ut av modningslageret litt tidligere. For jeg håper ikke jeg får en ystern på nakken her. Blir tatt ut av modningsrommet litt tidligere og satt på kjøligere lager. Satt på en måte til ettermodning, mye kjøligere. Og utvikler da en annen smak. Litt fyldigere blomster, men jeg kan jo begynne med råblå da. Ja. Det her er så godt. Jeg har tidligere sagt at ikke blåmuggost jeg tar med meg hvis det er en ost jeg får ta med på ei øde øy. Men det her ligger ganske nærme, altså det gjør det. Det smaker godt. Og så, det som er med blåkål da, er at hvis du sitter og ser på i Trøndelag og sånn, så er den mest der. Ikke så mye her på Østlandet, jeg har reservert den for trønderne. Ja. Vi står jo fritt til det da. Men jeg synes det er dumt. Nå bor du i Oslo. Ja. Ja. Annen smak. Litt mer sødme i den. Så, ja. Ja, men jeg synes det er utrolig godt. Det må jeg si. Det her kan du ha på litt sånne nøytrale kjeks, eller du kan ha på brød, eller et eller annet sånt. Det her tar nok jeg med meg på den frokosten vi skal på. Så synes jeg det er fint å kunne ha med et kvart, og da tar jeg med blåmuggost. Så det passer bra til frokost, synes jeg. Så det var for så vidt de ostene jeg tenkte vi skulle prate litt om. Så skifter litt scene her. Og hvis du har det, du trenger jo ikke ha alle selvsagt, og det velger du jo selv. Men litt røykelaks med kremost, en chèvre eller to som er frisk og syrlig og fin, en litt mer sånn tradisjonell ost som fjelldronning. Sånn fantastisk navn da. Vi ser litt på klokka her. Fjelldronning er jo en hyllest til alle budeiene som har vært på setrene i alle år og ført ystetradisjonene videre. Slik at vi har litt tradisjon, selv om en del er jo kanskje begynt å gå litt i glemmeboka. En del av de gamle
Norsk, kanskje ikke nødvendigvis norsk da, det jo ikke så mye så, så norsk da. Så jeg har nok importert en del tradisjoner, men det spiller jo ikke noen rolle. Over tid så blir det jo litt, blir det jo norsk. Men de har på en måte dratt til seters hver sommer og ordnet og stått i og tatt vare på tradisjonene. Og det var jo mye større, setedrift var jo mye mer utbredt før i Norge enn det i dag. Skulle gjerne sett at det tok seg opp igjen, men det krever jo litt tiltak og, sånn for å gjøre det, og en del gjør det, absolutt ære være de for det. Og det er faktisk en tradisjon som er mye sterkere enn her i Europa. Det er jo derfor vi får alle disse alpeostene for eksempel har sånn alpage-titel, eller alpage-navnet, det er for at det er budskapene våre til fjells, og det skulle vi gjerne ha hatt det slik. Så om fjelldronning blir laget på Setra, det tror jeg faktisk ikke. Den blir laget på Lesja, det er jo for så vidt litt over 900 meter eller noe sånt, over vannet det. Så det er jo, men det er jo på garn, sånn sett. Men fjelldronning er jo altså da hylles til disse budeiene, og så er det jo en litt sånn standhaftig blomst også da, så, som heter det. Så en eller annen som skriver et eller annet her, da må jeg ha på meg briller, så får ikke jeg lest det. Anne Sandvik, altså Eidehandel, tror fast her. Hei sånn. Håper det står bra til på Kvaløya, er det vel, er ikke det? Jo, aldri vært der. Håper at det kan komme innom en dag. Men det får bli senere en gang, da det er litt sånn enklere og greiere å reise. Så ja, og så det var på en måte den kanskje litt mer sånn tradisjonelle osten da, i forhold til et frokostbord, men viktig. Og da synes jeg jo det at det skal være en ost med litt preg, og det er absolutt fjelldronning. Og så hadde vi blåmuggostene her, råblå. Du kan godt bruke en annen. Vi har mange andre, litt avhengig av hvor du er i verden. Altså, jeg vil tro at de som er i Stavanger, de vil kjøpe Phoenix, og er du sånn oppover Mørekysten, så er det kraftkar, og er du i Oslo, så er det kanskje kraftkar der også. Kjempeflott. Og råblå har vi jo her, og så er det jo andre blåmuggosta. De har vel Hitra blå, og de har blå kjerringer. Jeg har ikke det, jeg har ikke bare rød og hvit, jeg har blå også. Og mange andre. Så har jeg vel glemt en land, og så ikke vi er alt for fornærmet. Det var ikke så vondt meint for å se det sammen, slett ikke. Men se nå hva du har lokalt, det synes de er det viktigste. Små ysterier trenger vår støtte akkurat nå. Om vi kommer tilbake til det vi liksom sånn forstod som normalt for noen måneder siden, det vet jeg jo ikke, men vi kommer jo sannsynligvis tilbake til en ny normal. Restaurantene begynte å åpne igjen, og da åpner markedet seg litt, men det er klart at det er kanskje ikke det første restaurantene gjør å fylle opp en vanvittig ostetralle. Så det går nok litt sånn sakte det der, men forhåpentligvis så får ysteria det markedet tilbake, og da liksom sånn hjelper det godt. Men akkurat nå så er det vi som kan handle, og om du handler direkte der du er, eller på en rekoring eller bondens marked, eller som jeg stort sett gjør, går innom de små ostebutikkene som vi har i Oslo, det er også viktig. Jeg skal på en måte ikke glemme at det er litt sånn flere ledd som kan lide litt akkurat nå. Så de som greier seg best gjennom er jo dagligvarebutikkene. Så det går bra. Men jeg synes jo kampanjen til Meny har vært helt fantastisk. Det skal de ha. Det synes det er verdt å si. Så alt bra, men det krever at du og meg kjøper ost, for det hjelper ikke at det ligger i disken. Det må ut av disken og konsumeres. Så Sandre,
Da er klokka liksom sånn halv ni, og er vel liksom sånn tid for å avslutte litt. Hva skal jeg si, sant sett, ønsker dere en fantastisk fin 17. mai hvor enn dere er. I Oslo er det strålende sol, men veldig kaldt. Og siden Andvei Sandvik var innom her, så der oppe er det jo i hvert fall 1 meter snø. Og den har ikke smelta til 17. mai, så dere får nå gjøre så best dere kan i snøen. Og så er det jo forhold imellom alt det her, da. Men kos dere med alternativ 17. mai. Og handle inn en norsk ost eller to, eller hva dere liksom sånn føler for. Ja, men jeg syns at akkurat nå så kan den godt være norsk. Sånn i særdeleshet. Så Sandre, vi sjåast igjen neste uke. Da tenker jeg at da er det Kristi himmelfartsdag. Ja, det må jeg sjå litt på. Hvordan vi skal ordne det. Men neste gang tenkte jeg at jeg skulle ha litt gouda. Vi har noen fine goudaoster i Norge også, så jeg har lyst til å prate litt om. Og enkelte trenger litt mer framsnakking enn andre. Men til dess, ha det flott.